Ja, hun hadde 17, hun hadde i hvert fall 17 fødsler. Vær så god, skal vi få neste gjest inn her? Vet du hva Pål Fredriksen sa på lørdag, da jeg var i selskapet hos Aksel sammen med Jan og masse koselige gutter? Du og jeg, vi har aldri kysst hverandre. Jeg husker i hvert fall jeg fikk den der svære som var helt massiv. Du hadde brune øyne. Det var ingen andre enn deg som hadde det. Og så husker du vi gikk med hver vår hund som vi luftet og luftet. Ja. Vi bare luftet hunder. Der er du! Jeg var ikke noe god på polka. Skal vi danse tango? Ja. Nei, jeg tør ikke å kysse deg. Jeg var med i Radioteatret, og Toralf Maurstad var med, og han sa fiskekniven, fiskekniven, fiskekniven. Og jeg døde av lykke og angst. Man skal ikke snakke stygt, ondt om noe menneske før man har gått i dets mokasiner. Kjenner du den damen der? Det er 60 meteren. Heia, heia, heia! Jeg må ta 5 kilo. Bruker her helt. Først så hopper jeg 300 ganger. Her! Du lyver! Ravirus! Ja, det er vel da typisk Wenche. Ja. Thank you.